Ja, president, i innlegget mitt var jeg inne på at norsk fiskeri på 70-80-tallet sleit med dårlig lønnsomhet, ustabile kvoter. I det hele tatt så var det en næring som måtte ha subsidier for å overleve. Og derfor så tok fiskerinæringen selv grep på den måten at en fikk flytta kvoter og samle kvoter på flere båter, og på den måten så gikk kvoter ut av, gikk på fartøy ut av flåten. En fikk færre fartøy, og jeg har fått mange færre fiskere også. Og det har ført til at vi i dag har en næring som både bidrar positivt til nasjonen gjennom skatter og avgifter, og så har en god inntjening både for de som eier båter, men også for de som jobber på båtene. Spørsmålet mitt er, har Rødt, ser Rødt på denne struktureringen som har skjedd som en ulykke for fiskeriet våre? Jørgensen. Takk, president. Denne næringen har jo en helt spesiell karakter, og den er sånn at jo færre det blir igjen, jo bedre går det for næringen. Vi i Rødt, vi skal ikke tilbake til 70- og 80-tallet. Og mange av de tingene som har skjedd har ikke med strukturering og flåten å gjøre. Det er det at vi i Norge har gjort et fantastisk godt arbeid i markedene og fått mye bedre priser for de fantastiske varene som vi leverer til Europa og andre deler av verden enn det vi gjorde på 70- og 80-tallet. Og en viss strukturering, ja. Men det har vi hatt. Dette er vi ferdig med. Og i Rødt sitt syn så har dette gått for langt, for det er jo et nullsumspill, og er det noen som klarer, samfunnet som klarer å sikre seg fartøy med kvoterettigheter, så er det andre som blir fri. Og det er jo dette vi ser konsekvensen av, så vi leverer forslag her at vi vil ha stans på denne struktureringen, for vi mener at dette er en god politikk som gjør at vi har fiskeriaktivitet i veldig mange samfunn.